Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen tilbake til fjerde forelesning, eller i dette tilfellet workshop, i Learn Masters om endringsledelse med Jon Fredrik Alfsen. Så Jon Fredrik, vi har hatt tre runder nå, en om grunnleggende konsepter relatert til endringsledelse, en om noen veldig fine eksempler på selskaper eller organisasjoner som har fått det til, og en om noen konkrete verktøy, i dette tilfellet sjekklister for forskjellige metoder, kommunikasjon, prioritering mellom prosjekter og så videre. Det vi skal gjøre nå er en 15 minutters leke sandkasse, hvor vi tar for oss et eksempel, i dette tilfellet for eksempel Learn, og tenker på ja, men hvordan kan vi anvende noe av det vi har lært fra deg nå. Nå det sånn at Learn er en tre år gammel startup, og vi skal kanskje ikke endre oss grunnleggende, for vi har ikke hatt tid til å etablere oss såpass ennå, men man pivoterer jo hele tiden. Og alle bedrifter gjør det. Ikke sant? Så kanskje jeg kan spørre deg først, hvordan skaper man mulighet for en pivotering, og hvordan styrer man en pivotering? Hvordan, hvis jeg hadde nå tatt en kopp kaffe med deg i den virkelige verden, ikke bare over skjerm, og jeg sier at jeg er ikke helt sikker hvordan jeg tar, hvor jeg endrer Learn nå, hvordan leder vi den samtalen? Ja, jeg tror jeg ville startet naturligvis med å stille spørsmål da. Altså, hvordan opplever du situasjonen i dag? Hva er den største utfordringene og eventuelt mulighetene fremover for dere som virksomhet? Hvordan oppleves, hva er virkelighetsoppfatningen hos deres kunder? Ikke sant? I forhold til tematikken, livslang læring, endring, utvikling. Hva opplever de som sine utfordringer og så videre? Så det er jo det å få i gang en refleksjon da, rundt tematikken. Så to veldig spennende ting her allerede. Det ene er at du ber meg om å ha en veldig sånn ærlig take på vår posisjon og vår ambisjon, relatert til vår ambisjon. Og der er det sånn at med Learn så har vi 3 millioner lyttinger, over 1000 podcaster. Så på mange måter går det kjempebra. Vi produserer masse. Vi har trafikk, men forretningsmodellen vår, hvor vi trodde at folk kommer til å signe opp på denne plattformen vår for å betale månedlig pris som på Spotify eller Netflix for å lytte, den er vanskelig å implementere og vanskelig å få vokse på. Fordi for det første er det tekniske forutsetninger som tar lengre tid enn man tror, og for det andre så prøver man å etablere en helt ny vane. Så har vi pivotert til at vi prøver å egentlig levere digitaliserte omstillingsprosjekter til bedrifter, som der resulterer også i kunnskapsinnsamling om deres mest innovative prosjekter, som da spres til hele organisasjonen. Ja. Så det første som på en måte du har provosert på nå, det er allerede at jeg måtte gå inn i en ganske viktig pivotering i forretningsmodellen. Så kan vi snakke litt grann om hva som stiller for å få det. Og det andre er at du har med en gang begynt å spørre om kunder, og det å få virkelighetsforståelsen til kundene på riktig plass er også innmari krevende. For det som er veldig spennende der er at jeg er den oppfatning at alle bedrifter er i omstilling, kontinuerlig. Men det er ikke bedriftene selv. Der er det veldig mange som har ikke tid til å kvesse øksa. I hvert fall ikke under korona, ikke sant? Så kanskje vi kan ta litt grann av begge deler, hvis vi tar litt businessmodell og hvordan angriper man det da utifra et sånt endringsledelsesperspektiv? Ja, om det er businessmodell eller om det er, har dere virkelig brukt nok tid da? Ikke sant? Man har jo ofte en idé om en produkt eller tjeneste som man mener er veldig bra for kunden og så videre. Men har man brukt nok tid på å virkelig forstå behovene sett fra kundene ståsted? Hvordan oppleves dette for de som jobber med learning and development, eller altså HR, eller toppledelsen? Altså det går inn i liksom, hvordan er det egentlig de opplever disse behovene? Og så kan man være enig eller uenig hvordan de tenker rundt det da.
Og på det jeg sa om å lykkes med innovasjon, det jo starten, ikke sant? Altså behovet, men også hvilken merverdi er det dine tjenester, Learn, det dere har å tilby, ikke sant? Hvilken merverdi har det for kunden? Men dere har allerede pilotert, og dere har gjort en del caser der, ikke sant? Vi har gjort caser, og der hvor vi har med oss de folka som du snakker om, der blir det fantastisk. Fordi der får vi hele organisasjonen til å være med på denne reisen. De blir kjent på tvers, de lærer sine egne beste historier, det bygges en ny motivasjon og stolthet, og en felles oppfatning av strategi og retning. Men vi er helt avhengig der hvor vi ikke har lykkes, og der hvor vi ikke hadde med oss HR. Ikke sant? Hvis det en kommunikasjonssjef som skal bare få ut noen podcaster, vi får ut podcaster, det kan hende de leder til noen leads, men organisasjonen har ikke blitt invitert inn. Og der skal det en del intern pushing for å få med folk på denne her livslange læringen som vi prøver å etablere. Og der vet ikke folk sitt eget beste som regel. Så det har vi ikke snakket så veldig mye om, men har du noen tips og triks til å bygge vilje til livslang læring i organisasjoner? Ja, men jeg tenker i hvert fall det dere egentlig har gjort selv, det jo en liten, det vi innenfor innovasjonen kaller BLT-metoden, ikke sant? Altså du har hatt noen ideer om behov, og så har du pilotert, altså ting både der hvor HR har vært liksom integrert og sånn sett forankret, og der hvor det ikke har vært det. Så har du lært det, at det en suksesskriterie, ikke sant, for å hente ut gevinster. Og dette gevinster, eller, ikke sant, det er jo det vi må ha oppmerksomhet på, det er jo de organisatoriske effektene, ikke antall som hører på, eller hvor tilfreds folk med et foredrag. Det er jo hvilke endringer, eller liksom, kan det gi da? Så jeg tenker at du har jo blitt klokere, og dere, på hva som skal til. Kanskje man skal si nei da, neste gang til en... Hvis ikke HR eller, ikke sant, blir involvert, eller at jeg faktisk har eierskap og forankring. Da. Så man må jo bruke denne kunnskapen selv også i salgsøyemed. Jeg tror man også må fortelle kundene hva som skal til for å hente ut effekt. Jeg har også lyst til å spørre deg, altså, det en tjeneste som vi er sikre på er god for kunder, men hos kunder er det ikke omforent som regel. Altså det kan være en toppleder, som, eller en av, la oss si, kommunikasjonssjefen eller strategisjefen, som synes dette her er veldig bra og veldig viktig. Vi trenger egentlig en trekant med strategi, kommunikasjon og HR til å være enige om at dette her er noe vi vil gjøre. Og så er det problemet at dette her man egentlig ikke budsjetter for. Dette faller ikke under de tradisjonelle HR-budsjettene og ikke under tradisjonelle kommunikasjonsbudsjetter. Så en ting er at vi kan tilpasse våre produkter, men hvordan skaper man endring hos sine kunder? Ja, der har vi sikkert noe av samme utfordringen, Silvia, ikke sant, i forhold til det vi gjør, da, som jo litt likt. Men jeg tenker at dere har jo hatt et konkurranseportrett i deg, da, som en av, ikke sant, Norges mest anerkjente foredragsholdere innenfor denne tematikken. Så du får i hvert fall anledning til å møte toppledergruppen, ikke sant? Så dette med forankring i linjen. Kanskje også det å tilby deg å holde flere foredrag rundt tematikken, ikke sant, for ansatte. Så det å skape en bevissthet rundt tematikken. Men det er alltid en utfordring å nettopp få, og det å da ha samtale med disse, det er alltid noen endringsagenter, noen som bare digger enten deg eller det du og dere har å komme med. Da. Men det å snakke med vedkommende, men hva er egentlig suksesskriteriene for at dette skal bli brukt, at det skal bli implementert hos dere, og at man også blir trodd på, at man har en felles interesse av å hente ut effekter, ikke bare selge produkter eller tjenester, det er egentlig at det skal gi en ordentlig merverdi for kunden. Det å snakke med de da, og kanskje tenke, ok, hvordan kan man organisere opp dette prosjektet hos dere i tidlig fase, eller i implementeringen for å hente ut mest mulig effekt. Jeg tror du er inne på to utrolig viktige poeng her. Det ene er å sjekke dette med suksesskriterier, for det er ikke sikkert at kunden har samme perspektiv som du. Og det kan godt være så enkelt som at du bruker forskjellige vokabulær for hva du vil prøve å oppnå, og hvis ikke du kan snakke kundens språk, så vil ikke de skjønne hvilken verdi du skaper for dem. Det andre som jeg tror det er veldig viktig her, er
at av og til må du hjelpe kundene å forstå hvordan, altså hvis dette her prosjekter som ikke har blitt gjort før, så må du være veldig tydelig på hvordan dette her skal organiseres for suksess, og da vi tilbake til dette begrepet ditt rundt apparat for innovasjon eller for endring, at det skjer ikke bare av at noen vil det og veldig karismatisk, det skjer av at du strukturerer det på en riktig måte. Mm. Ja, det liksom rammende struktur kjempeviktig for å hente ut effekter på uansett hva det skulle være for noe. Og det klart, ja, du var innom HR, jeg tenker at det kjempeviktig, for det jo læring vi snakker om her. Ikke sant? Dette jo virksomheter hvor liksom de ansattes kompetanse den viktigste ressursen, og det jo læring den viktigste prosessen. Så det å få grep på hvordan det de tenker, hva slags mål og strategier har de for læring og utvikling, hva tenker de rundt, altså hva ligger av kompetansestrategi, hva kritisk viktig kompetanse for at denne virksomheten ikke bare skal overleve, men også på en måte thrive, altså gjøre det bra da, fremover. Så det dreier seg mye om hva slags struktur de har på kompetansepolitikken og strategien sin i det utgangspunktet, og det å synliggjøre og sannsynliggjøre at dette tiltaket, apropos dette verktet som jeg nevnte for deg i sted, ikke sant? Dette med gjennomføring, altså hvor enkelt eller komplisert det å gjennomføre, og hvilken effekt kan det gi? Jeg vil jo umiddelbart tenke at den type lett tilgjengelige, kortere opplæringssnutter som dette for eksempel, det enkelt å gjennomføre, men det krever en struktur for at man skal hente ut effekter på organisasjonsnivå. En ting den individuelle, de interesserte lytterne, eller altså de som alltid har opptatt av læring og utvikling, det kjempeviktig, men hvordan kan vi bruke dette til et strukturert opplæringsløp, eller inn i prosjekter, eller inn i konkrete prosesser? Det jo, da krever man liksom struktur igjen. Da. Ja, veldig, veldig bra. Jeg tenker at hvis vi dropper learn lite grann, og så hvis vi tenker at denne forelesningsserien lyttes til av prosjektledere, mellomledere, det ikke bare konsernsjefer som hører på, og hvordan, hva gjør jeg som en mellomleder? Jeg har visse ideer om hvor vi må gå, men jeg spiser jo ikke lunsj hver dag med konsernsjefen, eller med administrerende, eller med strategi strategieieren. Hva gjør jeg for å sette i gang noe rundt dette? Altså, om du er mellomleder eller for så vidt medarbeider, så tenker jeg det noe av det samme budskapet. Da. Jeg tenker at det å fremstå og helst være, jeg kaller det liksom sinnssykt behov- og bidragsorientert. Altså det å orientere seg hele tiden inn mot hva er behovene i min stilling, vår virksomhet, vårt tjenesteområde, hva er behovene på kort og litt lengre sikt. Da. Og det hele tiden orientere seg sånn sett rundt, ikke bare gjøre jobben her og nå. Og så tenker jeg, hvordan kan jeg eller vi bidra på best mulig måte? Og det å alltid tenke liksom utvikling, forbedring, og selvfølgelig god drift der man er, og tenke, ok, hvem andre er det som har aksjer i dette, hvem andre som er interessert i dette, ikke bare nødvendigvis egen leder, men hvem andre er interessert i å kanskje være med og tenke høyt rundt dette her. Slik at man hele tiden er i forkant, ikke sant? Man bør egentlig alltid være i forkant av sin egen sjef, i den forstand at man alltid bør se hva det vi kan bli bedre på, sett fra mitt eller vårt perspektiv, og så rett og slett ta den diskusjonen hvor man gjerne får en primært en diskusjon om jeg har lyst til å diskutere noen utfordringer eller noen ambisjoner med deg, kjære leder. Og først diskutere det, og så kommer ja, her er jeg faktisk et forslag til løsning, eller forslag til tiltak, eller forslag til hvordan vi kan gå videre. Så det er jo, og igjen tenke at det er like mye sånn medarbeiderdrevet innovasjon her, eller endring, eller utvikling, altså forslag til forbedring. Og så er det jo litt interessant da, om egen leder har kapasitet eller evne vilje til å møte den type engasjement på en positiv måte. For det er jo av og til der, ikke sant? Altså at proppen i toppen, eller hva jeg sier, altså at av og til så er det der det stopper opp da. Men det er jo det å ta initiativ, ikke sant? Slite skoene foran, som en kar sa, altså. Det er bare opptatt av hvordan vi kan på en måte tenke fremtid og videre da, på et eller annet vis, da, på produkter, eller hvordan vi jobber, eller på hvilken som helst måte. Så det er mye dette med initiativ, vil jeg si.
Men det hjelper at det klare styringssignaler også ovenfra, at det denne måten, det skal vi belønne. Og dette jo i praksis veldig varierende, altså hvor av og til mellomledere kjempefornøyd bare ved å nettopp greie en effektiv drift, og ikke nødvendigvis så veldig positive til alle endringsinitiativ. Ja, og det kanskje hvis vi avslutter rundt det, fordi litt av problemet med innovasjon at alle våre budsjetter bygges som regel på basis av tidligere kostnader, ikke av fremtidige fortjenester da, som innovasjonene skaper. Ikke sant? Så da det veldig vanskelig å finne plass i budsjettene for innovasjoner. Og litt tilsvarende også med endringer. Ikke sant? Hvis vi belønner folk, forfremmer folk, på basis av at de klarer det operative, og det må komme alltid først, og det skapes ikke noe buffere da, for dette her usikre, så kommer vi ikke til det. Altså folk gjør helst, i hvert fall først, det som de blir belønnet for og anerkjent for. Så hva skal vi gjøre for å bygge inn noen form for insentiver? Og som du sa som ansatt, ta initiativ. Som leder, belønn initiativ. Ja, og kanskje som HR og så videre, altså, vi kjører jo en del sånne medarbeiderutviklingsprogrammer blant annet, og mye er knyttet til innovasjon og nytenkning. Altså, det å hente ut noen interessante problemstillinger fra linja, og gjerne sette grupper sammen som på en måte skal diskutere og jobbe med det over tid. Og gjerne problemstillinger som typen viktig, men ikke haster. Ikke sant? For de ryker jo alltid i denne prioriteringsverden, så er det alt det som er viktig og haster som vinner. Vi skal ikke drive med ting som hverken er viktig eller ikke haster, og så må vi bytte plass på ting som er viktig, men som ikke haster. Det må få forrang foran ting som er viktig, men som heller egentlig ikke haster så mye. Da. Og så rett og slett hente ut interessante problemstillinger. Og det har vi gjort i et bank- og forsikringsselskap for litt siden nå, og hentet ut utrolig interessante reelle prosjekt, altså problemstillinger fra virksomheten, satt grupper sammen, hvor de nettopp sa, ok, hvordan kan vi få til bedre helhet integrert kundebehandling liksom på tvers av banken og forsikringen? Altså veldig interessante problemstillinger som, denne gruppe, eller, som de fikk en liksom opplæring, innovasjon og prosjektarbeid, men de jobbet jo selv med å diskutere dette her i et strukturert løp, som ender opp i en presentasjon til ledergruppen. Og så må ledergruppen beslutte hvilke tiltak de skal iverksette på bakgrunn av dette her. Og det er jo helt sånn fantastisk, for da får du strukturen, ikke sant, som nettopp sørger for at det skjer noe, og så bygges det inn møteplasser med ledelsen underveis. Og det nesten aller morsomste er jo at det er en fantastisk sånn synliggjøring av medarbeiderne, også inn i type ledergruppen. Og det er fantastiske ting det folk kommer med i sånne prosjekter, fordi de faktisk får anledning til å fordype seg litt grann, liksom, i noen problemstillinger. Men jeg tror det vi snakker om i veldig stor grad er egentlig, vi var borte i det før også, skape rom for det, invitere til nytenkning, i stedet for at det er, ikke sant, nå kommer de der med sine ideer igjen, at man har satt av i alle sine tidsbudsjetter og økonomiske budsjetter, noe rom for at det skal være tid til å kvesse. Ja. Ikke bare hogge. Nei, absolutt. Og tid til å diskutere, og tid til å reflektere, tid til å ta innover seg det som skjer, og ta innover seg det som kan komme til å skje. For det er jo snakk om å være forberedt på det uforutsigbare. Og da må vi også på en måte være... har trent litt på den type tenkning, slik at det større, eller i mindre grad blir en sånn veldig overraskende negativitet knyttet til det. Da. Jeg tror jo, som vi snakket innledningsvis, jeg tror ikke at alle er redde for endring. Altså, jeg tror vi må stimulere, da. Det er mye viktigere å stimulere det behovet vi alle sammen har for endring, vekst og utvikling i både jobben og livene våre, enn å beskytte folk for det. Og premien er at vi får kompetansetrygge og mer motiverte liksom, medarbeidere, fordi man nettopp også ser mening. Og for de fleste av oss er jo dette en meningsskapende aktivitet. Altså vi må jo bygge mål og meningen også i vårt eget arbeidsliv. Og det å da nettopp se hvordan vi kan være med, da, er jo noe helt annet enn bare liksom henge i stroppen, eller hamsterhjulet. Ja. Jon Fredrik, jeg tenker at vi kanskje stopper der. Hvis du vil at folk skal huske én ting
fra denne miniserien vår om endringsledelse. Hva vil du velge da? Ja, godt spørsmål. Jeg vil si smart involvering. Det nøkkelen. Og at det finnes ikke en modell. Alle virksomheter unike har sin egen kompleksitet og så videre. Det ulike situasjoner. Men smart involvering, det å forstå sin egen organisasjon, og legge opp til reelle prosesser, ikke sant? Og få mer diskusjon, og invitere folk tidligere med, det i hvert fall kjempeviktig. Og det her vi tenker at man trenger liksom enkle verktøy for å få det til, da, rundt omkring. Og det ingen som har alle svar. Det sånn det har blitt. Og sånn har det sikkert alltid vært. Ikke sant? Det en veldig fin sitat som blant annet Satya Nadella fra Microsoft liker å si, og det at «Don't be a know-it-all, be a learn-it-all». Den forutsetter en viss ydmykhet, ikke sant? Både hos ledelsen og ansatte, på at verden endres, så vi må med, og dette her skal vi liksom utforske på en sånn modig måte. Og det høres ut som det å bygge den type kultur i hele organisasjonen er nøkkelen. Det nøkkelen. Der navnet på boken vår, Endringsnøkkelen. Veldig bra. Tusen takk for at du var med oss og lærte oss om endringsledelse. Bare hyggelig. Takk for at jeg fikk bidra litt. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet, learn.university.